1, 2, 3. Du kødda nå. Det går noe som faktisk ikke har noe å si nå. Ny bobil nå. Ja, det blir ny bobil. Definitivt. Nå ble jeg litt veldig satt ut. Hva stemmer det, Veronica? Nå skal han feires. Gratulerer så mye. Hva står det på sjekken her, Leif? 3.591.956. Blir kontoen din full nå, eller? Ja. Er det plass? Jeg vet ikke.